Da står dere her i Sognehallen etter at Sogndal har spilt årets første treningskamp mot Florø. Og det har vært 4-1 seier til Sogndal. Og Mathias Sundberg, hvordan ser det å få prøve seg på A-laget? Nei, det er utrolig kjekt. Veldig gøy å få muligheten. Veldig gøy å få prøve seg på høyere nivå, og da gjelder det å ta sjansen når du får den. Har du vært med på trening også nå i det siste med første lag, eller? Nei, det har ikke jeg. Jeg har trent med Sogndal 2 i det siste. Men hva er den største forskjellen på 3. divisjon kontra å spille i 1. divisjon? Nå er det 2. divisjonsmotstand i dag i Florø. Jo, det er absolutt tempoet som er største utfordringen. Det er jo, du må ta avgjørelser kjappere, og ja, alt går egentlig mye kjappere, så du må være klar på alt som skjer med. Hvordan er dialogen med Bakke? Nei, den er fin. Jeg prater ikke så mye med han, men vi er gode venner, så vi prater en del. Du kommer inn i pausen. Hva synes du om innhoppet? Jo, jeg synes det er bra. Jeg gjør så godt jeg kan i alle fall, og så jeg gir 100%. Føler jeg meg involvert i mye, så nei, jeg er absolutt fornøyd. Hva er kampen i dag? Det er jo litt sånn, når det er første treningskamp, da blir det litt feriefotball ofte. Jo, nei, jeg synes laget gjør en veldig god jobb. Og vi ser at vi er påskrudd fra første start, og alle synes alle gjør en veldig god jobb, og alle gir 100% fra start i dag. Du var jo i fjor med på laget som til slutt klarte å slå Rosenborg i Telenor Arena. Hvordan har det siste året vært for både deg og Sogndal 2 og G19? Nei, det har vært helt fantastisk. Alle på Sogndal 2 og meg, og alle har tatt store steg på grunn av de opplevelsene vi har hatt, både i ligaen og da er de turneringene sånn som NM og skandinavisk, der vi får virkelig teste oss, og vi ser hvor gode vi faktisk kan være, så jeg synes alle har tatt et veldig stort steg, og det er kjekt å se. Og de slår jo tross alt kanskje Norges beste lag, Rosenborg, det siste året. Jo, det var ikke så mange som sikkert trodde da, men vi imponerer stadig, så nei, det var veldig gøy. Men hva er målet ditt for 2019? Nei, målet mitt er å få prøvd meg så mye som mulig her oppe da, på A-laget. Så skal jeg i alle fall gi 100% når jeg får sjansene mine, og ja, det er egentlig det.